knytte meg ganske lange bein. Det blir vanskelig. Nei, da bøyer knæra. Du må ikke bøye knæra. Da er han trønt på... Ja, det var ikke så gærent. Det som gjennomsnitt av befolkningen. Ja, hva da? Jeg tror jeg kommer til. Det er sikkert et sånn egen tekke. Det ikke det, vet du. Det jo bare de som hyggende. De som Etter så det ny. Modan klarer det fint. Du klarer å ta med det. Ja, helt enig. Du har startet opp, ja. Ja, du var ikke så bedre enn du, eller da?